velkommen til en ny serie i lørdagsprogrammet. Det vil si det litt drøyt å si serie, for det blir bare tre stykker. Dere skal få slappe av litt mer når det gjelder oss, og vi også kanskje. Takk for at du ville komme hit, Rolf, og takk for dansen. Ja, det var så lite. Nå er jeg var ikke plass til meg, jeg hadde lyst til å gjøre litt mer ut av det. Jeg har kjent deg i nok så mange år nå. Da jeg først ble kjent med deg, så synes jeg du i grunnen var en ganske alvorlig mann. Det var en overraskelse for meg da du ble klovn, altså. Jeg hadde ikke regnet med det. Hva skjedde med det? Dukket brevkurs. Ja. Nei, jeg vet ikke hva som skjedde. Det var ren tilfeldighet. Jeg tror det er veldig få, altså for å erstatte klovn med revyskuespill, så er det jo veldig få som bestemmer seg for det som barn. Jeg skal bli revyskuespill når jeg blir stor. Men det er i alle fall noe de slutter å tenke på etter hvert, så det gror til. Det er mange som er sånn begavde som barn, som hopper rundt på scener og opptreder og sånt. Ja, det var ikke jeg. Jeg var genert. Var du genert? Jeg var med i talekor og sånt noen gang. Jeg var i avholdslag, jeg var i talekor. Så det er mye man har sluttet med etter hvert. Men jeg var nummer 8 av de 10 lys, jeg husker ikke hva det var. Det var noe vi sa. 10 lys? 10 lys, ja. 10 lys var det. Nei, men så var det da tilfeldigheter som gjorde at man kom inn på dette her greiene her. Som jo ikke er noe definert fag. Nei, nå brukte jeg uttrykket klovn i stand, men det, du korrigerte meg, men du har brukt det selv om deg selv. Du prøvde jo til og med å få den inn i telefonkatalogen, så vidt jeg husker. Ja, du skal ikke tro på alt du ser i avisen, men det var en sånn... Nei, det var vel... Det står så mye rart i avisen. Jeg fikk... I går fikk jeg et brev fra en mann. Jeg sier i går, så låter det veldig aktuelt. I forrige uke så kom det et brev fra en mann som henledte oppmerksomheten på en mann som hadde yrke kjønnssorterer. Og han står i telefonkatalogen, altså. Kjønnssorterer, ja. Jeg tror ikke det var noe yrke på en måte. Det var hobby? Nei, jeg mener, hobby. Nei, men sett instinkt tror jeg det var, men det er sånn. Men når jeg undersøkte etterpå, det viser seg at det er noe med kyllinger, det har noe med landbruk å gjøre. Ja. Å være kjønnssorteret, det er ikke så rett å se forskjell på en hannkylling og en, hva heter det, hønekylling. Nei, men kan man ta brevkurs i det, tror du? Nei, jeg tror ikke det. Det er en eksakt vitenskap. Du, har du det av og til sånn når du går frem på en scene, som du er jo på scenen nå hver eneste kveld? Blir du lei dette her? Må du av og til gå på en slags, hva skal jeg si, sånn rutine? Hva gjør du når du har mest lyst til å gå ut på scenen og be folk å gå hjem og legge seg? Hvis du har den følelsen noen gang, da? Ja, det skal vel mye til at man får den følelsen der. Det er et veldig alvorlig spørsmål. Det er jo mange som tror at det er en påkjenning å spille flere ganger. Men nå er det jo sånn at hvis man sammenligner media, som det heter, hvis du vil gjøre noe på TV, som vi gjør nå, så når det så mange mennesker på en gang. Teater er en slags fottur det, i forhold til jetfly. Altså, du spiller for 600 mennesker, du må gjøre det samme hver kveld. Men det er jo aldri de samme menneskene. Jeg håper ikke det, i hvert fall. Det kan være noen som ser to ganger, men man må nesten skrive med illskrift foran seg. De fleste er her første gang, for det er det. Det er bare du som har vært her 200 ganger, eller hva det måtte. Men du kan jo umulig være samme menneske hver eneste kveld. Nei, ja, men det er jo det som er teater. Det er jo det at jeg kan være uopplagt, jeg kan ha stemmetrøbbel, det kan være noe vi har måttet bytte ut folk, og det kan jo også være bestemte situasjoner som det er litt vanskelig å heve seg opp til et slags spillenivå på. Ja, jeg føler det noen gang som denne klassiske figuren med klovneansiktet som er malt opp sånn, og så det egentlig munnen er sånn. Så smil og mat på, er det sånn noe? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror det må komme innenfra på en måte. Altså, da må du heller ta bedre tid på å satse opp og komme i en dertil egnet sinnstilstand, altså. For du kan ikke stå og tenke på noe trist og prøve å få folk til å le. Nei, det var ikke meningen hvis du tenkte på noe trist her i kveld i det hele tatt. For så vidt, jeg kan kanskje be dem å være med meg litt gjennom programmet sånn nu og da, og hjelpe meg å holde dette gående. Kan du finne på noe nå, etter alt? Vær morsom, gjør noe. Nei, jeg har tilfeldigvis fløyten min med meg. Nei, har du den med? Det var deg. Ja. Da kan jeg tilby deg orkester her borte. Hva du skal spille da? Jeg var veldig opp... Ja, det er så mange muligheter, det er så mye å velge i for så vidt, men... jeg valgte meg da ut en sang som jeg tror... er veldig illustrerende for menneskets situasjon. I dag? Ja, eller når som helst. Hva som mener, en tidløs melodi. Ja. Den har et veldig alvorlig tema. Ja. Og det sier også titlen. There'll never be another you. Aha. Det er jo noe vi får tenke over alle sammen. Jeg synes det. Ja. Jeg synes det er hyggelig å begynne på en så vidt tankevekkende måte, Rolf. Ja, det låter. Vær så god, her har du orkestret. Takk. Ja, tusen takk.